Da skal vi binde en dubbe av døgnflynymfe. Det er i prinsippet den samme flua som en fasanhalenymfe, men med en litt enklere kropp. Men hale, fortynning og vingesekk er akkurat det samme. Så vi begynner som forrige gang rett over spissen på mottaket. Surrer kobbertråden med jevne tørn fremover for å få på mest mulig vekt. Så vi kommer frem der, så går vi opp på kobbertråden igjen. Skal vi se, der har vi en flis på. Sånn. Sånn er det en fisk har skjøret for 2 dager siden. Da blir fingrene litt stygge. Sånn. Der har vi et greit utgangspunkt for en underkropp. Bruker samme bindtråd som på fasanhalenymfa, altså den svarte benekketråden som er 12-0, altså med rødt deksel. Begynner fremme ved krokøyet. Fester bindtråd med en 6-7 tørn bindtråd i hvert fall. Klipper av det som er til overs. Skal vi se om jeg får den kobbertråden ut da. Sånn, så går vi opp her med bindtråden. Et par runder bak. Runde foran, bakover, par runde bak, rett på krokleggen, fram igjen. Kan jo la bindtråden henge fremme denne gangen. Sånn. Så er det bare å rotere denne her så den ryker. Og den andre. Sånn. Jeg setter av litt mye plass foran her sånn. Jeg tenker at til å begynne med så er det viktig at man ikke krasjer i krokøyet. Vi kan bygge det opp litt med bindetråd. Skal vi tilbake og binde inn halen. Samme som forrige gang, bronsjemallard. Og vi forrige gang hadde vi vel en 10 fibre. Så 8, 10, 12 fibre er sånn fin hale. Døgnfluene har stort sett bare 3 haletråder, men fisken kan ikke telle. Samme lengden som forrige gang. Prøv å måle til en drøy, litt over halvparten av lengden på flua. Så vi stopper rett over spissen på mottaket. Der. Kan det gå, denne gangen gå 1 millimeter frem før vi tvinner tråden rundt. Løfter halen opp. Legger tråden rett på krokleggen. Lar den gli helt inntil. Dytter litt sånn opp og ned igjen. Har fått en perfekt vifte. Og så 1, 2, 3, 4. Da sitter den i hvert fall. Vi har 3 farger på dubbinga i bindesettet. Det er svart, mørkebrun og rustbrun. Døgnflynymfene kan være alt fra veldig mørkebrune helt til lyse olivene.
Nå tok jeg også blanda den mørkebrune og den rustbrune. Det går an å blande flerhet, så får man en fjerde farge. Og husk det jeg viste frem på den første filmen, hvor vi gjennomgikk alle materialene. Man tar på lite dubbing av gangen. Og måten man dubber er at man holder ganske stram bindetråd, tar ut bitte litt grann dubbing, legger det inn til bindetråden, og så roterer man samme veien hele tiden. Legger på en ny liten bit med dubbing. Roterer på sånn. Det kan jo være en fordel eller en idé at før man begynner å binde en flue på dubbing, at man bare rett og slett fester bindetråden på en krok og bare prøver å dubbe en helt rett, altså bare dubber en rett kropp hele veien, bare for å se hvordan det fungerer. Dubbing det er trening, og atter trening. Det som er viktig er at man ikke er alt for tørr på fingrene. Men man behøver ikke å bruke noe voks og så videre for å få disse typene dubbing til å sitte. Men smør inn hendene med fuktighetskrem litt før du skal binde fluer. Alternativt så kan du ha en våt svamp ved siden av deg, og så bare ha bare litt fuktig på fingeren når du dubber. Det hender jeg gjør det hvis jeg skal dubbe veldig vanskelige materialer, at jeg bare bruker litt vann på fingeren. Vi prøver å dubbe en kropp på en døgnflue som har litt sånn dråpeform. Så man tilstreber å ha ganske lite dubbing her, sånn, så det blir litt mer etter hvert. Og så begynner jeg da å dubbe ikke helt inntil halen, men nå går jeg bakover med dubbingen først. Bare for å få festet den. Og så må jeg kanskje stramme opp litt her. Surrer jeg meg bare med jevne tørn fremover. Det er litt mer dubbing på tråden etter hvert nå, og jeg surrer tettere og tettere, så jeg får en sånn svak tapering på flua. Og der er vi omtrent der jeg vil være før jeg binder inn vingesekken. Og her er noe av det fine med dubbing, at har du tatt på for mye, så er det ganske lett å ta det av igjen. Du bare holder tråden helt stram, plukker litt sånn på det, løsner det. Fester, og så klipper man bare det som til overs her. Sånn. Tatt ut en ny seksjon med fasanhale. Det er vel en sånn 10 fiber omtrent som jeg har tatt ut her. Nå jeg nede på 14-kroken. Binder inn da med den mørke siden ned, slik at vi bretter opp den, så vi får en ordentlig mørk vingesekk. Legger vingesekken litt på min side av kroken. Holder ganske tett innpå her. Legger bindetråden løst over. En gang. To ganger. Strammer. Forsiktig. Da ligger den alltid litt på min side fortsatt. Strammer jeg opp litt bak, og så igjen en liten sånn liten dytt over her. Og når jeg går bakom bindetråden nå, så får jeg stort sett satt der han skal være. Så sjekker jeg at jeg ikke har noe midje på den, at vingesekken går i flukt med bakkroppen. Sånn. Og så fjerner vi det som i forkant her. Vi ser, der har jeg fått malet. Så gjør jeg bare ned de stumpene som stikker ut foran her. Sånn. Runde til med dubbing.
tar ut lite, legger inn til tråden, setter den fast. Den skal være litt tykkere I brystpartiet enn den her på bakkroppen, så her legger vi på litt mer av gangen. Sånn. Så kan man bare skyve det inn til kroken. Nå har vi tatt litt moderat mengde dubbing, men ja, vi kom egentlig ganske greit ut av det. Kunne ta på litt mer her. Vi gjør det. Litt lag til. Det fordelen med dubbing at man kan skulpturere flua akkurat som man selv vil. Alternativet hadde vært å bruke et garn. Men da har du liksom stort sett bare en tykkelse å forholde deg til. Så det det man gjør når man dubber en bindtråd. Man lager, rett og slett lager et garn på en måte. Så det klart at fargen på bindtråden vil også synes litt når du dubber, så man hadde vel kanskje brukt en brun bindtråd I stedet for en svart på den her, når man kommer ordentlig I gang på det. Sånn. Og så det bare å brette fram vingesekken, sånn som vi gjorde på den forrige. Men før jeg gjør det, nå har jeg satt av ganske mye plass her. Her det mulig å binde en bein nå, som litt sånn videregående flybinding. Men det det man gjør da når man binder de fluene her litt mer avansert, at man binder inn et tackle med et par runder her sånn. Og så bretter man frem lokket, og så har man bein på det. Men nå vi på et nybegynnerkurs, så vi tar det litt enkelt. Bretter vingesekken frem. En, to. Og så kontrollerer vi at vingesekken sånn passelig fordelt på begge sider. Det sier vi godkjent. Fester med en 2-3 tørn til en vindtråd. Klipper så tett inntil som vi klarer. Så bygger vi opp et lite hode. Så slår vi en liten sluttknute. En gang. To ganger. Så det bare å lakere flua. Men det man også kan gjøre her, for å, nå har vi ikke laget bein, men for å imitere de beina, så kan man bruke en dubbingnål, så kan man pirke ut litt dubbing under her sånn. Den blir litt lodden I toraksområdet. Det gir liksom litt mer liv I flua. Til det så kan man også bruke... Man kan bruke en nedklipt tannbørste og røbbe under her, eller sånn på den dubbingen når du her, så det et sånt rufseverktøy, så du kan bare dra litt under flua sånn, så blir det litt sånn lodden I toraks. Så finnes det også dubbinger som litt grøvere, som gir litt mer rufsete toraks enn den litt fine dubbingen som vi bruker nå. Men det en dubba døgnflynymfe. De fisker bra, og et veldig sånn fint nybegynnermønster. Så kan du lage dem litt mer avansert etter hvert. Så lykke til!